Top running on the low. Hiver en granat jeg inn vinduet der. Jeg går ikke inn vinduet der engang. Lol. Shit, det kommer. Jeg er ikke der lenger ofte. Hvor var han cirka? Oppe? Nei, nede. Drepte han. Med deg inn oppe. Brenner han, jeg. Nice. Se for hvis du begynner å brenne, sant? Ah. Han er low. Var ikke headshot da? Nei, jeg traff han rett I brystet. Au. Sorry, altså, men jeg... Nei, tøy, var du? Ja. Faen, sorry. Au. Hva det? Brenner du? Ja. Fuck sake, da! Taffa han en gang til! Han rett, han oppe, ennå. Fødde hans må jo... Jeg brenner nå, shit. Jeg må komme meg cover kjapt. Dead, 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 dead. Fikk du han? Yep. Jeg ser det, jeg ser det. Ja, det ja. Jo, opp med gjerne. Ja. Skyter de en gang, for jeg lyddemper. Ja. Ah. Ok, den gikk traff ikke. Shit, de kommer rett inn med yep. Caravan nå. Jep. Sitter bare og venter litt her, ikke, altså? Ja da, bare ikke skyt før, hvis, med mindre du føler du kommer rett mot meg. Traff han en gang. Ser jeg ikke. Au! Det så mye gras I veien, jeg ser det ikke. Bak deg. Jeg treffer han ikke. Han dead, åh! Takk skal du ha! Taff han en gang. Taff han igjen. Han har hundar på seg. Traff han en gang. Traff han en gang. Han har hund på seg. Ja, men... Fødden mer I veien. Jeg ser han. Jeg har ikke vision på den helt ennå, men... Overlevde han, eller? Han til høyre. Jo, han overlevde. Traff han. Han får seg to... Jeg vet ikke hva. Han får seg to skudd med to løperen. Drepte han kameraten hans. Ja, ikke sant. Han får... Ja. Ja. Nice. Au. Two can play this game, am I right? Jeg så ikke den. Han hadde... Oi da. Han kom seg helt opp der da. Jeg kan ikke få en lucky headshot han, hvis jeg går til å dør jeg. Åh, denne swayen så kraftig. Ja, ser det.
headshot. Hammer though. Satan. Nice! Bare ikke risk noe for meg, altså. Spekka. Nice! Nå jobber du godt, altså. Heldig, så går det. Å nei, det rett med veien her, rett med veien. Yes. Snipper han. Trapper han. Oh, han har hive på seg. Neida, han er med kyllingene. Taff han en gang. Han dead. Nice, takk. Ja. Taff han en gang. Han dead. Nydeligt, satan. Godt jobba. What? Det der skjedde aldri, ok? I don't even think. Ser han, dude? Okay, yes, på andre siden av veien. Headshot han, han dead. Okay. Ikke på høyre siden av tre her, få se. Sitte her. Bakom låven, hopp se, rett siden av oss. Yes. Skyter ned her. Nice. What? Really? I shot him. Nice. Ja, han oppe. Nei, jeg ser han oppe. Nei! Hvordan var det bom da? Taff han. Hvordan var det bom? Au! Taff han inne. De er inne i huset igjen. Jeg må drepe hun hore bak deg. Nice. Jeg fikk hitmarker. Ja, du fikk en kill i hvert fall. Men det er flere her. De ser på bossen. Headshot 1. Jeg fikk begge. Nice. Men du, jeg tror det er teamet altså, fordi nå drepte jeg en, han som jeg skjøt på først, han som var på toppen, og så er det en som er inne på bossen nå. Det der var skulle skjøtte altså. Det døde han. Han døde han på bossen.